Nei, det er fint det. Spilt i Bull selv i en 5-6 år. Riktig nok noen år tilbake, uten at jeg så kjempegammel. Men det er fint. Jeg liker klubben. Jeg jo fra Bossekopp, så det ikke så lang vei til, til hjemmebanen da. Det er fint. Fin spillergruppe, mye ungt, men det er med unge gutter du kan få ganske mye ut av. Så de har kjempestort potensial, og jeg gleder meg egentlig til å være med på å utvikle dem videre i sesongen som kommer. Nei, jeg tror det blir sånn som det bruker å være når jeg og Steiner samarbeider. Det bruker å bli bra. Og så har vi jo med presidenten fra Nærbufjord i teamet også, Sørnes Lasse. Så det kan jo egentlig ikke bli noe annet enn bra, tror jeg. Ok, takk.